Velkommen til en ny utgave av Trønderfotballpraten og dagens gjest. Velkommen, Svein Wallen. Takk for det. Hva gjør du nå, Svein? Mange år som trener i Ranheim. Ser deg litt på adressa, men hvordan hverdagen til Svein Wallen nå? Nei, den preget av det først og fremst, og av at jeg gjør noe helt annet. Så jeg holder på litt med noe helt annet bedrift egentlig, med litt regnskap og litt logistikk og import og eksport og salg. Så, men det midlertidig da, for jeg har lyst til å komme tilbake til trenerjobben igjen. Vi skal starte i andre enden da. Svein, si litt om din fotballbakgrunn. Var det, gikk norsk fotball glipp av noe stort fotballtalent som spiller, eller? Absolutt ikke. Absolutt ikke? Nei. Som jeg har hørt historien om en del andre som blir trenere da, som går en litt annen vei, det var preget av manglende talent og litt sånn manglende innsats og giver og litt skada, og dermed så ja, da ble interessen og engasjementet av i junioralder, og begynner jeg som dommer og trener og sånne ting, og blir veldig interessert i trenerfaget og treneryrket etter hvert. Hvor, altså, hvor i Trondheim vokste du opp, og hvor spilte du hen? Nei, jeg ser på sørsida, og det er jo Heimdal som er klubben min, og der har jeg jo vært trener for i yngre lag i ja, 12 år kanskje der, og så har jeg vært litt innom Kattem og andre aldersbestemte lag sørafor når jeg bodde der da. Ja, det var på sørsida det begynte. Hvordan alder var, snakker vi om når du begynte å fatte interesse for treneryrket? Nei, det første laget hadde jeg når jeg var 16, og ja. Da var det jo yngre jenter den gangen. Og enkelte år så hadde jeg jo både to og tre lag, og har vært inne med alle aldersgrupper egentlig på begge kjønn, så det har vært mye god læring, og, men også den interessen for det å, altså ikke fotballinteressen også, men interessen for det å skape noe gjennom andre og utvikle mennesker, og også det her med hva skal jeg si, skape et fellesskap som presterer sammen. Det, de samme faktorene har du i breddefotballen, barnefotballen også, ja, som i toppfotballen. Det er gjenkjennbart, føler du? Ja da. Og så gradvis så blir jo toppfotballfokuset, eller fokuset på selve spillet og faget, det blir jo sterkere og sterkere, og hopper jo etter hvert inn i utdanning, og både akademisk utdanning og trenerfaglig utdanning som er relevant, og så har jeg jo egentlig hoppet med begge ben inn i dette her fra var par og 20 kanskje. Ja, for jeg husker jo at jeg og Tarje Smagersjø, som er assistenttrener i Ranheim nå og i klubben her, vi var på cupfinaleseminar, det er mange år siden, men ja. da var du der som deltaker for idrettshøyskolen. Jeg var med som arrangør egentlig, ja. For det var jo idrettshøyskolen i samarbeid med trenerforeninger og fotballforbundet som hadde det arrangementet da, som nå egentlig, og da var vi studentene, vi hadde litt ansvar ved gjennomføringen, det husker jeg at dere kom, ja. Skal ikke si noe om formen, men nei, det måtte vi gjøre, måtte vi si noe om. Det var i hvert fall et veldig bra seminar den gangen også, så husker jeg akkurat det året faktisk, for det synes jeg var et av de beste jeg har opplevd. Det var veldig store personligheter som var med og holdt foredrag den gangen. Men du gikk i idrettshøyskolen, og når jeg først var kjent med, så var det mye på analysebit og den biten også. Du har jo hatt et ganske bredt spekter, Svein. Ja da. Det har du vært innom. Ja, altså, det handler jo egentlig om at jeg alltid har interessert meg for data, og vært brukbar på det også, da. Og det er en kombinasjon fotball, fag, analyse og dataverktøy, den var, i dag er den ganske selvfølgelig og ganske bred, og det er masse tilbud og muligheter, ikke sant? Ja, det er ikke noe problem i dag å lage en video og legge noe sånt, men den gangen jeg begynte med det, så var det nytt og komplisert og vanskelig. Det var få verktøy, og de var kostbare, og det var til og med vanskelig å få tak i video og kampene, sant? Ja. Og det,
dere der at jeg dykket litt ned, dere har vært interessert i dere der, som også var en del av trenerutdanningen vår, for det med video, analyser av kamper var, begynte å bli nytt. Det gjorde at jeg spesialiserte meg, ble en nisje, og det synes jeg var ok å kombinere med å være trener for yngre lag og sånn, og det ble jo en vei inn i toppfotballen for meg da. Hvordan var den? Hvordan var starten i toppfotball? Hvor var første døra du gikk inn? Ja, det var jo en kombinasjon av, jeg gjorde en del analysearbeid for landslagene når jeg gikk på idrettshøyskolen og da jeg bodde i Oslo. Både U21 og herrelandslaget på Asia egentlig, og det var det første møte med toppfotball. Mm. Og som gjorde at det var nok også inngangen til at jeg fikk meg jobb i Rosenborg etter hvert og begynte å jobbe der med akkurat dette her, kombinert med at jeg begynte også i en profesjonell jobb som sportsleder i Kattem, som er toppserielag på damesiden den gangen ja. Så jeg kombinerte litt da, og da var det faktisk et par år jeg ikke jobbet som ren trener. Ja, for at det var jo noen av de tidligere møtene våre, så jeg var jo selv i Rosenborg, og du kom inn, da var det analysebiten. Jeg husker jo ennå at du skulle, deriblandt Trond Henriksen, vi skulle læres opp da, vi som var trenere til det. Det var ikke like enkelt den gangen. Sikkert ikke like enkelt morer da, men for det var litt sånn første inntrykket mitt av deg som trener den gangen, litt sånn akademisk. Ja. Husker jeg med juniorene i Rosenborg, det var mye ideer og plansjer og... Mye ord, vet du. Mye ord. Nyutdannet, rett fra skolebenken, alt for mye ord og sånne ting. Så det er noe man lærer seg etter hvert å legge fra seg. Men så ville du litt bort fra den, virka det sånn da, og den labelen med det å være analysemann, bli mer trener. Hvor tok du det videre? Ja, den var jo der egentlig hele tiden, det å jobbe med utøverne og jobbe med laget som jeg var inne på i stad, det har vært en del av den store drivkraften. Ja. I tillegg til faginteressen, sant ja? For det med å skape et lag og prestasjoner og samhold og kultur sammen, det trenger ikke å være i fotballen. Det kan jo være hva som helst. Så det var den ene drivkraften, den andre var jo faget fotball. Ja. Interessen for idretten og sporten og fotball. Kombinert gjorde jeg at den trenerbiten var noe som jeg hadde lyst til å komme tilbake til, og det var en utrolig god læring å jobbe med analyse og rett og slett studere fotball som fag veldig inngående i en del år. På bra nivå da, vi holdt jo på eliteserienivå, var jo innom Europa nesten hvert år, et år i Champions League der, og det å analysere kamper, det å analysere motstandere, det å legge taktikk, altså det å være med på og være med å påvirke sånne ting, det var interessant. Og så hadde jeg lyst til å bli trener igjen og bruke det her enda mer aktivt inn mot spillerne. Så jeg hadde jo noen vikarår og noen sånn mellomår. Jeg var med litt på juniorlaget i Rosenborg. Jeg var med litt som assistenttrener for det damelaget i Kattem etter hvert. Og så fikk jeg muligheten til, jeg ble spurt om å ta over som hovedtrener, bli trener for Kattem da, i toppserien, og det var et fint neste steg for meg, en fin utfordring som jeg tok, og så var jeg det i to år, og så fikk jeg muligheten i Ranheim å komme inn her som assistenttrener, og ble etter hvert hovedtrener, så det er sånn, jeg føler at jeg har gått en veldig sånn fin trapp da, steg for steg, fornuftig, for at du skal liksom, du må klare det du holder på med, og du skal prestere der du, ikke sant? Sånn at det var en veldig fornuftig trapp for meg å prøve neste nivå, et nytt fint nivå for hver gang. Og det er jo litt tanken min nå, ikke sant? At jeg håper jo og ønsker jo å få en ny utfordring. Ja. Og så assistent flere år i Ranheim, og så fikk du muligheten å være hovedtrener, og det må vi jo litt inn på, fordi at det eventyret dere hadde på stadionet vi sitter på nå, med Ranheim, med opprykk til Eliteserien og alt det innebar. Det var litt av en reise. Årets trener i Eliteserien. Hvordan var det? Jeg tror det mye skulle vært sagt om det da. Men det er klart at vi klarte å bygge en kulturreis som var veldig god. Den var basert på egentlig over ganske mange år
før jeg, både før jeg kom inn i klubben og før jeg ble hovedtrener også, så har det gradvis blitt bygd en topp fotballkultur, altså en toppidrettskultur i, mm. på sport i Ranheim, i spillergruppa og det, prestasjonsgruppa, og det har vært en viktig, det var en viktig suksessfaktor som, som lå som en plattform den gangen vi rykket opp. Og så er det en del andre suksessfaktorer i klubben her som det snakket masse om før og selvsagt, men, men det klart at den kontinuiteten som har vært med type spillerutvalg, altså hvor spillere man velger, hvordan treningskulturen har vært, og ikke minst, og kanskje øverst på lista etter min mening, spillestil, en kontinuitet, en, en tydelighet, og kanskje best på utføren, det har vært en helt klar suksessfaktor som gjorde at vi til slutt klart da å faktisk kvalifisere oss for øverste nivå, ikke bare kvalifisere oss, gjorde det ganske bra der i tiden. Det var jo bra, det var ikke bare at man var der. Neida. Nei. Og det tror jeg også var den, den trappa altså, som klubben også, og spillergruppa hadde tatt. For at det laget som debutert i Eliteserien her da hjemme mot Stabæk den våren 2018, det, det laget hadde også vært gjennom en trapp. Både inn her i klubben, men i trøndersk fotball ellers. Mm. Mange hadde spilt masse seniorkamper rundt omkring, på litt lavere nivå, og etter hvert i Ranheim på Obos-liga-nivå. Noen hadde jo vært opp og spilt Eliteserien før, kom ned igjen, noen få. Og så var det noen som, som på en måte hadde veldig lite erfaring med seniorfotball, konkurransefotball også, som fikk være med på eventyret der. Sammenblandingen der gjorde at det ble en sånn fin, sulten gjeng. Og så ble det veldig mye oppmerksomhet til Ranheim. Mye oppmerksomhet til deg, med utmerkelser. Og så, hvordan var det da å oppleve den nedturen som kanskje også var litt naturlig? Mm. Ja, det, altså det er først og fremst veldig lærerikt, masse læring, altså det betyr man erfarer ting som, som man kan bruke senere da, til å gjøre ting enda bedre. Først og fremst læring på hva er det vi gjorde som var bra, sant? Hva var det egentlig som var suksessfaktorene, de tingene må, de må du gjøre på en måte, og ikke slakke av gassen på de tingene. Der var det helt sikkert, mener jeg da, en del ting vi kunne ha gjort annerledes da, hvis vi skal snakke om det. Og så lærer man hva man ikke skal gjøre så mye av. Så, så det, jo, det en nedtur gir, det er jo læring egentlig, og muligheten til å gjøre ting bedre neste gang. Og det masse vi kunne ha snakket om det. Men er det litt sånn som trener også? Vi har jo Roger Nøstaden på besøk her, han opplevde ganske tøff motgang et år i Levanger. Men sier jo i etterkant, når han har fått nye jobber nå, at han har lært masse av den motgangen. Føler du selv at det er sånn for deg? Det er helt riktig, og det er det vi snakker om egentlig, når vi snakker om det å lære av motgang, for det at du opplever og erfarer masse mekanismer som virker inn i fotballen. Det er så komplekst og mye som virker inn. Spesielt knyttet til forventninger og følelser og hvordan ting går da. Så du skal håndtere det her og du, jeg tror nesten det er umulig å lese opp på det, altså du må ha vært gjennom det, og det er derfor jeg tror det er litt derfor man snakker om at du egentlig så har du liksom ikke lært skikkelig før du har møtt ordentlig motgang altså. Så jeg, det mener jeg gjelder både for spillere og trenere. Jeg er ikke imponert over noen før de har vært gjennom motgang og ser at de takler det også. Altså takler det betyr kom tilbake igjen, ikke gi opp, ha mulighet. Altså, så, ja, det, så det synes jeg er veldig viktig. Men nå har det gått en liten stund siden du forlot Ranheim. Fotball er endring hele tiden. Fra å være i en region både i Ranheim og i Rosenborg, Kattem, 4-3-3, Trønders fotballarv. På ganske kort tid så har det endret seg. Hvordan det ser ut, hvordan tenker du rundt det?
Ja, nei, det jeg enig i at det har endret seg fra egentlig å være kanskje det mest identitetssterke fotballregionen i Norge da, som, og som jeg helt overbevist om hovedårsaken til at Trønders fotball har vært også en av de beste regionene i Norge, på mange faktorer. Vi hadde den beste klubben, vi hadde målt i antall innbyggere, kanskje en av de beste rekrutteringsområdene, ikke sant, med toppspillere som kommer opp og frem. Og også kanskje målt litt i forhold til klubbene under, og hvor mange antall lag i den og den divisjonen og sånn, så befolkningsmessig så har vi jo vært veldig bra på begge kjønn. Så ja, og det tror jeg i stor grad skyldes at vi hadde en sterk identitet. Det er ikke én person eller noe sånt, det er en sterk identitet i en kultur som er bygd opp over tid, som har vært veldig sånn felles i Trønders fotball. Og den er jo i ferd med å vannes ut, synes jeg ikke at det er en... Det har forandret seg til noe ensidig annerledes, men til noe mangesidig. Altså, det er mange forskjellige måter å tenke på nå. Mange forskjellige måter å gjøre ting på. Og det vil sikkert mange mene bra med mangfold og andre, sånne ting, men jeg tror en av styrkene våre tidligere var at vi var, hadde en veldig sterk identitet, som jeg kaller det. Og da snakket jeg om 4-3-3. Da snakket jeg om mange ting. Innenfor både kultur, altså treningskultur, vi kaller det vinnerkultur, men spillestil altså, som ligger i bunnen. Ja, for det leder meg litt inn på neste spørsmål, med din veien du har gått inn i en treneryrke. Hvem har du sett opp til? Hvor har du hentet motivasjon eller inspirasjon til din trenervei fra? Ja, det er veldig mange. Men klart jeg har fått lov å være sammen med og jobbe sammen med tett sammen med egentlig også veldig, hva skal jeg si, dyktige og meriterte trenere. Noen har vært veldig dyktige og litt meritert, andre har vært veldig meritert og ikke så dyktige. Altså det har vært forskjellig da. Ja. Men jeg har fått lov å jobbe sammen med mange, og det er klart at når jeg gikk på idrettshøyskolen så hadde jeg jo Drillo, han hadde en av, noen av sine siste år som foredragsholder der, og vi kan jo mene hva vi vil, så ja, men fagmann av dimensjoner kan forklare det meste innenfor fotball med en retorikk og en forståelse som er som har, ikke bare en mening, men en substans. Det, det er en vitenskapelig bakgrunn for ting. Det er faktisk forskjell, sant ja? Nils Arne sier jo seg selv, som, både som et sånn forbilde når man var yngre og liksom, treneren for laget vi alle heia på. Og etter hvert som en kollega og et forbilde som trener. Bjørn Hansen var en av på andre felt. Erik Hamrén, beste lederen jeg har vært borti noen gang, som ledertype. Trond Nordstein, som jeg har fått lov å jobbe tett sammen med her, har vært en viktig inspirator og makker for meg. Ola B. Riise fikk jeg noen år sammen med. Og så har jeg jobbet sammen med mange som... har lært meg mye om andre ting, som ikke nødvendigvis har vært den store trenerpersonligheten og så videre, men som har gitt mye annet, både ledere og... Men er det litt sånn puslespill da, som man setter sammen, det man føler riktig fra mange forskjellige plasser man henter påvirkning? Ja da, det er det. Mange forskjellige plasser. Jeg har hatt viktige mentorer også, som både fotballmentorer, men også mentorer på det å være leder. Og det å jobbe med folk. Og ikke glem Stig Vinsnes, som har vært veldig viktig i Ranheim i mange år, ikke sant? Og som etter hvert ble viktig, en viktig medspiller for meg også, som trener nestor og fotballnestor på en måte. Så det er det er helt klart et puslespill med mange som du kan hente inspirasjon fra. Ja. Men hvis du da ser den litt unge, litt akademiske treneren som jeg så i Rosenborg, når jeg var usikker på om du skjønte øvelsene og enda mindre spillerne du hadde fra, til du står der og får utmerkelsen som årets trener i Eliteserien. Si litt om hva som har skjedd på veien her da. Nei, det er først og fremst erfaring på feltet, tenker jeg. Erfaring med å jobbe i toppfotballen, og utallige treningsøkte og kamper og timer ned på den grønne matta. Det er det som skal til, for alle egentlig. Det,
Det er mange som ikke vet hvordan noen av dagens store trenerprofiler var den første gangen de skulle prøve å trene et lag. Jeg har faktisk sett noen av dem første gangen de skulle trene et lag, og det ja, nei, det Men det er jo ikke bare, det er jo ikke bare treneren, det er jo lederen, du nevnte ham igjen. Jeg som har fulgt deg hele veien, det har jo skjedd noe med deg som leder også. Mm. De også skal stå fronte i media, stå foran en gruppe, bære et lag på en måte. Men det, altså, det ligger noen verdier i bunnen, de har det med deg på en måte, både fra DNA, jeg skulle rett og slett si, opp gjennom oppvekst og utdanning og sånne ting. Men du har også noen verdier som du blir mer bevisst på etter hvert, og de ligger der latent. Og noen ganger så må du øve før du på en måte får dem ut i praksis, og de skinner gjennom. Og kunnskapen da, som kunnskapen kan du lese deg til, men du skal utøve nå. Mm. Du skal få det til, sant ja? Og dess mer kunnskap som ligger der, det større grunnlag har du for å få, altså for å få det rett og slett. Men du trenger ikke å lykkes med en gang med det, selv om det ligger der latent. Så det er jo et... Det er jo viktig, sant ja? Og det gjelder jo om du er trener eller spiller og det, så kan du vite mye om hvordan det skal, en ting skal gjøres, eller det skal spilles. Men det å gjøre det ut på deg, det å øve seg, og det å gjennomføre det, og lære av det, det er det viktige. Og derfor så må ting øves på filteret, sant ja? Det holder ikke å bare se på video, eller forklare, eller snakke om det. Det må faktisk gjennomføres. Før vi ser litt fremover, avslutningsvis på hva Svein Moen skal gjøre videre, så du som har vært trener på toppnivå, både på dame- og herresiden, har lyst til å utfordre deg litt på en spiller av hvert kjønn som du vil fremme her fra de ti som trener. Ja, jeg jukser litt og tar tre. Ja. Så får du klokkeklart på damesiden, er jo Guru Reiten. Som fikk jobbe som 1,5 år i Kattem og var lærer for på KVT når jeg jobbet der. På fotballlinja, beste tekniske utøveren i 94-årgangen i Trøndelag. Det er sikkert noen 94-årige som vi rynker på nesa til å si det. Men teknisk, høyt nivå, ikke noe rart at hun er toppspiller i dag. Og på herresida så har jeg en liten overraskelse, for der mener jeg at... enormt stort talent som dessverre ikke fikk det ut på grunn av skada, men som også presterte på det nivået de får mange han kunne, Magnus Blakstad, som passer så godt inn i hvordan jeg tenker fotball og det. Så må jeg ha med en tredje mann som kanskje er den mest, på mange måter, en treningstalent, den mest profesjonelle, som klarte å komme seg helt opp på øverste nivå til slutt. Og prestert her jevnt over mange år enn Even Barli, altså keeper, jeg må ha med keeper, for litt sånn underkommunisert Even og historien hans. Ja. Det er litt av navn da, det er mange du har å velge der, av dem du har tjent opp igjennom, så det er heder til dem. Avslutningsvis, Svein, jeg tror vi kunne ha pratet om det her lenge. Hva er planen videre, ambisjonen, vi får se deg tilbake på feltet? Ja, for helt sikkert kommer jeg tilbake på feltet, men om det blir en jobb her, der, altså hvor det ender på en, det får vi se da. Det er jo ikke alle for rundt å bare få en trenerjobb inn i toppfotballen, men det er det som er ambisjonen min. Jeg er ganske ung enda, jeg er bare 44, så det finnes jo yngre trenere og det er ikke noe med det, men jeg mener jo fortsatt at du er ikke den beste utgangen her selv som leder innenfor toppidretten. Før du er kanskje enda gamler. Så jeg har en ambisjon om å tilbake, men som jeg sier, det er ikke noe sånn selvfølgelig at det klaffer, da, at man får den muligheten man vil ha, og derfor så er det vanskelig å si. Men ambisjonen er det, og sulten er der for å komme tilbake på trenerbenken. Det håper vi selvfølgelig å se deg tilbake i manesjen. Det var trenerfotballpraten denne uka her. Svein Moen var gjest. Takk skal du ha. Trønderfotball, vi tar pulsen på trøndersk fotball.